tilbake igjen med en ny episode på bloggen min. Og siden sist da, så har jeg jo vært og trent, og har meldt meg inn i det største og mest luksuriøse treningssenteret i hele byen. Og der er alle stjernene. Jeg så noen Tore Strømøy der også. Men altså, han er jo der bare på grunn av meg da. I slekta mi. Herre har jeg fått av bestemora mi, som igjen har fått det av mora hennes. Og ja, det er jo bare helt, det er jo så luksuriøst og glamorøst, synes jeg. Men gullpose, det var jo litt sånn her rart egentlig. Hva er det oppi der da, tror jeg? Hæ, må jeg se litt nærmere meg. Wow! Det skjer nesten litt kongelighet. Flinke gjør det! Wow! Wow! Listen, girl, I've got something to tell you. I'm a princess too, honey. I've got diamonds too, honey. I wanna live in a castle just like you, honey. Listen, girl, it should have been me. It should have been me. Yeah, that's right. It should have been me. Yeah. With the diamonds and the pearls. I think you know who's the right girl. It should have been me. It should have been me. It should have been me. Jeg har jo fått jobba så mye med musikken min, og det blir bare så knallbra. Skikkelig. Skal jeg slå ned så mye bombe nå, sa. Og det er nok noe rart det, for jeg er jo den fødte stjerna. Hver gang jeg er i byen, så er det folk som stopper meg og spør meg, er du Mariah Carey, du? Jeg bare, ja, ligner veldig, men det er jo ikke noe snø i hennes videoer, musikkvideoen hennes. Har aldri sett en snøflakke. Musikk
har akkurat stått over kaffen og slått på Mac'en og ja, det noe så trivelig Nei, det ikke snø ut nå for tida. Det jo akkurat som på Hawaii. Ja, det det. Og den snøen som jeg så da jeg kikket ut av vinduene i morrest, det var jo som en hvit strand. Ja, som en hvit strand. Ja, da tar jeg på meg det korteste miniskjørtet som jeg har. Og så går jeg ut i snøen med mine bare lår. Med mine bare lår. Og når jeg går ut, ja, da føler jeg meg som du Mariah. Som du Mariah. Jeg snakker om den rette stilen når jeg føler for det. I det kalde vinterlandet der står jeg. Ja, det var alt for i dag da. Og da håper jeg at dere kommer til å følge meg i videre blogginnlegg som jeg kommer til å skrive og lage videoer til og sånn da. Ja. Ok. Følg med. Ok.